Med sig. Hvad er det med? Kom. Ja, kom så. Kom så der. Ja, det var fint. Det var fint. Kom. Kom. Kom med ud. Ja, kom. Ja, kom. Kom så. Sæt. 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 Ja, det var fint. Ja, det var fint. Er du fin hund? Er du fin hund? Hvad? Er du så fin hund? Ja, du er så fin hund. Ja, du er så fin hund. Ja, det er du da. Ja, det er du da. Ja, du er så. Ja, du er så. Kald på den, Lene. Kald på den.